Velkommen til kurset Mat og trivsel. Det er fint om du har en som kan hjelpe deg ved siden av deg når du tar dette kurset. Dette kurset må du ta over en periode. Du tar litt av kurset hver gang. Når du starter kurset første gang, ser du hovedmenyen. Kurset er delt i 11 kapitler. Noen kapitler er korte, andre er lange. Fra menyen kan du velge hvilket kapittel du vil starte. Nå skal jeg velge å starte kapittel 3. Trykk på kapittel 3. Da dukker det opp en undermeny. For å starte kapittelet, trykk på «Starte kapittelet». Dette er første siden i kapittel 3. For å komme til neste side i kurset, trykk på denne pilen mot høyre. For å gå tilbake til forrige side, trykk på denne pilen mot venstre. Du kan også bruke piltastene på tastaturet for å gå frem og tilbake. For å gå tilbake til hovedmenyen, trykk på huset. Det er mange oppgaver i kurset. Når du kommer til en oppgave, må du svare riktig for å gå videre i kurset. Når du har svart riktig, dukker denne tegningen opp. Da kan du gå videre i kurset. Noen ganger kan det hende at du må scrolle for å se alt innholdet på siden. Når du er inne i et kapittel, kan du se hvor langt du har kommet i kapittelet. Det viser grønnfargen i dette feltet. Her har du nettopp startet på et kapittel. Her er du midt i kapittelet. Her er du nesten ferdig. Det er best å ta kurset på den samme PC-en hver gang. Da kan nemlig PC-en huske hvor du har kommet i kurset. For at det skal skje, trykk på «Lagre kurset». Neste gang du åpner kurset, kommer du til hovedmenyen. Trykk da på «Fortsett kurset». Da kommer du til den siden som du var på sist. Husk at det gjelder bare hvis du bruker den samme PC-en hver gang. Noen steder kan du se film. For å starte en film, trykk på den store pilen. Da dukker det opp en menylinje. For å få et skarpest mulig bilde, trykk her. Trykk her. Velg et av de øverste tallene. Tegnet HD viser at du har en av de to skarpeste innstillingene. For å se filmen i full skjerm, trykk her.
For å komme tilbake til kurset, trykk her. Noen få steder skal du trykke på en lenke. Det kan for eksempel se sånn ut. For å åpne lenken, trykk på den. Her kan du skrive ut en oppskrift. Det kan du gjøre på samme måte som du skriver ut andre dokumenter på PC-en. Lukk siden med oppskriften for å komme tilbake til kurset. På denne siden kan du lage din egen handleliste. Du kan skrive inn mat og drikke her. Og så kan du skrive ut handlelista. Trykk da på denne lenken. Nå blir handlelista skrevet ut. Er du klar til å starte kurset? Lykke til!